Hallo, hallo alle sammen. I dag så blir det nemlig, skal vi se. Ja, faktisk så blir det Hide and Seek, tror jeg det het. Det er et ganske moro spill egentlig. Moro å prøve. Det det går ut på, hvis dere ikke vet hva det er å prøve å gjemme seg for det du klarer. Tviler på at jeg klarer å gjemme meg bra nå, da, men... prøve mitt beste, skal vi se. Er det mulig å gjemme seg noen plass? Oh shit. He's coming after me! Oh no! Jeg tror jeg må prøve å finne en bra plass hjemme. Oh shit! En bra plass hjemme meg. Og jeg har ikke en shit å ta hjemme meg med. Og jeg fant perfekt plass. Når jeg klarer å stikke ut fra den der dusjen. Nei, det går ikke. Er det... Søren, ass. Jeg glemte egentlig å switche blokk når jeg startet. Så... you get what you deserve, just to say it that way. Sjansen til å prøve hjemme. Skal vi se? Ok, det er umulig, tror jeg. Kanskje ikke umulig, men ganske vanskelig. Tror det vil se mest... ja, sorry, jeg snakker litt med meg selv nå. Det høres kanskje litt dumt ut, men sånn er det bare. Folk gjør det, så. prøver å finne egentlig bedre plass enn dette her, for dette har vært dritdårlig plass. Prøve å finne et sånn litt høyt punkt. Den kan ligne på sånn litt mer normalt på denne mappen, for å si det sånn. Ikke det at noen ting er normalt på denne mappen, men det får bare bli. Løper litt rundt hele tiden, kanskje. Hjelper. I really don't know. Prøv å finne en ordentlig plass hjemme, vet du. Det er det som er tingen. Nei, klarte jeg ikke å hoppe opp der engang. Sånn. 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 Skal vi stå her oppe, da? Run, I'll save you. Run for it, run!
Maybe not the smartest point. Eller hva man kan kalle det på engelsk. Da er det det å bare prøve å act normal, liksom. Liksom. Shit, det var flaks, ass. Ah. GG. Hva var det egentlig som skjedde? Var det Seekers som vant? Ja, sikkert noe sånt. Jeg vet ikke helt det. Uansett, tusen takk for at du så på. Som sagt, eller som sagt, jeg har ikke sagt det enda, men spiller Hide and Seek på The Hive, som står oppe i hjørnet, eller midt på skjermen, sto det i noen få sekunder nå. Det står der nå, faktisk. Men tusen takk for at du så på. Håper du hadde en fin dag. Og see you next time. Goodbye!